Nå er det rett før det braker løs her i Kyttavika, og jeg står her sammen med Terje. Hva tenker du nå? Jeg tenker at det er full av forventning, og jeg gleder meg veldig. Kan ikke du fortelle litt om hva vi kan oppleve i sommer? Ja, dette er jo det tredje stykket i trilogien, som starter med Grusomme Gabriels skatt og Forhekset øya, og nå kommer Havets hemmelighet. Og i løpet av kvelden så skal vi altså avsløre Havets hemmelighet, og det er den største oppsetningen vi noensinne har hatt. Det har aldri vært så mange mennesker involvert, så mange profesjonelle på alle plan. Hvor mange er det som er involvert i en sånn oppsetning? Både direkte og indirekte så er det 72 personer. En svær profesjonell stab. Men hva betyr det for deg nå etter to år med covid at vi nå endelig er tilbake her i Kyttavika med fullt amfi? Det føles som en enorm glede. Og endelig kunne liksom bevege seg fritt rundt og se hele dette svære amfiet proppfullt av alt fra barn til besteforeldre. Det er en kjempeinspirasjon. Og vi har vel nesten aldri forberedt oss så mye og så lenge noen gang. Vil du ta med oss litt rundt i kulissene? Ja, det kan jeg gjøre. Dette er en flergenerasjoners opplevelse. Her skal generasjonene komme sammen. Det er ikke en barneforestilling sånn sett. Jeg pleier å si at barna er nattens hedersgjester. Men de skal komme sammen med voksne, og når det er veldig, veldig spennende, så kan de krype opp på et fang, eller de kan holde en voksen i handa, og så går det veldig bra etter hvert. Og det er mye å le av også. Ja, her er det masse teknisk utstyr, da. Ja, det her. Kabler og... Ja, her er jo kostymeavdeling og sånt, da. Det er sånne klatreseler. Ja. Oi! Terje, jeg ser det er litt sånn dykkerutstyr og sånn her. Har det noe med forestillingen å gjøre? Vel, det kan det kanskje ha. Men du vet, stykket heter Havets hemmelighet. Og jeg kan ikke røpe hva det er. Det bare er sånn at det er noe vi aldri har gjort før. Og det er noe veldig spennende, og noe som skal overraske og glede publikum. Ja, da er i hvert fall jeg spent og gleder meg til forestilling, og det håper jeg dere også gjør. God forestilling, så ses vi om ikke lenge. Hiv ohoi!